lage en video om håret mitt. Jeg har fått veldig mange spørsmål på hvordan er det håret ditt, hva gjør du med det, bla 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 bla. Og så tenkte jeg at jeg heller ville lage en gøy video om håret mitt, siden it's kind of a history. Grunnen til at jeg begynner å filme nå er fordi jeg skal til frisøren nå og fikse på det, så da kan jeg vise litt mer av hvor jeg går. Det som er greia med håret mitt er at det alltid har vært veldig tynt og kort, og jeg har alltid siden barneskolen hatt det litt komplekser for håret. Så da har jeg alltid brukt mye penger på håret mitt siden jeg gikk sikkert i 7. klasse. Jeg begynte med extension i 7. klasse, og har egentlig brukt extension siden det. Jeg har hatt noen pauser av og til, og hatt noen perioder der håret mitt faktisk har vært ganske bra. Og for 2 år siden så begynte jeg å få litt sånn, jeg trenger extension igjen, så jeg gikk innom til en frisør i Bergen, som heter Stine, og der jobbet hun i den daværende salongen da. Så dro jeg dit på konsultasjon og bestemte meg for å kjøpe extension, noe som var veldig, veldig dyrt, men veldig, veldig verdt det. Vi satte på extension på meg, og håret mitt var ganske tynt og korta, som du kan se her. Og så hadde jeg det på i typ et år. Og der gikk jeg og fikk extensionen flyttet opp, fordi at håret ditt vokser når du har extensionen på, så du sitter festende på, og så vokser håret ut. Oi, jeg burde kanskje sagt det, men det er tape extensions jeg har hatt. Ikke sånn så du smelter på eller klips, men tape extensions. Og de tape extensionene Stine satt på meg, det var høytalk. Og det er veldig tynne, lette fester som er veldig skånsomt for håret. Noe som jeg trengte, for jeg kunne ikke ha tyngende extension, for det tålte ikke håret mitt. Så jeg hadde dette på meg i et år, og allerede da så hadde det vokst utrolig mye. Så det at mitt eget hår faktisk vokste mens jeg hadde på extension, det var liksom helt fantastisk. Så jeg ble alltid overrasket når hun tok av med håret, så jeg bare, what? Dette er mitt hår. Og så fikk jeg et nytt sett rett før jeg reiste til Mexico. Da tok jeg et nytt sett på igjen, for da følte jeg liksom at vi hadde klippet for mye av det andre, og at det begynte å bli litt småslitt da. Så da satte jeg på et nytt sett før Mexico. Kjempefornøyd. Og når jeg kom hjem, så skulle jeg fylle på. Og da hadde håret mitt vokst igjen veldig mye. Så jeg blir like overrasket hver gang hvor mye håret mitt faktisk har vokst med extensionen på. For de fleste tenker at extensions, at det er veldig skadende for håret, at det sliter, at man mister håret der, men jeg har oppriktig ikke gjort noe av det, og det tror jeg kun på grunn av at det er hairtalk-festene, fordi at de er så lette, og hvis man går til frisøren og gjør det selvfølgelig, så vil jo resultatet bli mye bedre på ditt eget hår. Hvis man har drevet og gjort det hjemme, så sier det seg selv at det på en måte ikke ville hatt samme effekten da. Med hairtalk så har man også egne produkter som man er nødt til å bruke til håret for å opprettholde det på best mulig måte. Da har jeg fått en hairtalk sin egen serie, som er uten silikoner og sulfat, og parabener, tror jeg. Som er med på å opprettholde extension-håret enda bedre, sånn at det skal vare enda, enda lengre. Og det er disse produktene her. Shampooen, balsamen, og så har jeg også fått en hårkur, som man kan kure med 2-3 ganger i uken. Og så har jeg også fått en leave-in conditioner og en sånn detangler som er med på å løse det, floker i håret, og denne funker faktisk helt sinnssykt bra. Altså, venninne mine prøvde den, min søster prøvde den. Selv om man ikke er extension, så hjelper den detangleren veldig bra på floker i vanlig hår også. Så, veldig bra. Jeg har 3 eller 4 pakker i håret mitt nå. Og lengde 40, vi klipper det alltid litt til, altså man får det alltid tilpasset til sitt eget hode, sitt eget hår. Det er jo derfor man drar på konsultasjon, for å finne ut, ok, hvilken lengde skal jeg ha, hvor mye kan håret mitt, hvor mange pakker kan mitt hår ha, for at det ikke skal bli for mye. Så bestemte vi oss for å starte et samarbeid, og jeg fikk også et samarbeid med Hairtalk, noe jeg er utrolig takknemlig for, fordi at Hairtalk har seriøst reddet livet mitt og håret mitt og alt mulig. Nå har jeg også hatt håret mitt, eller hatt extensionen i en stund. Så nå har de vokst litt ut, og det er derfor jeg skal til frisøren i dag for å flytte de opp.
Og det er verdens beste følelse hver eneste gang. Så jeg tenkte bare å ta dere med til Stine, så får dere se salongen, hvordan hun jobber. Hun er forresten verdens skjønneste frisør. Nå har jeg gått til henne i 2,5 år, og jeg kommer aldri til å bytte. Grunnen til at jeg ikke var så fancy pens på håret i dag, det er rett og slett fordi at jeg skal til frisøren, og da tenkte jeg, gidder ikke jeg gjøre noe med det. Så da har jeg bare opp i en liten hestehale, og så får vi se hva spennende meg og Stine finner på i dag. Så da tenkte jeg dere kunne være med meg til salongen Pryd og møte Stine! Check in! Nå er jeg hos Stine! Hallo! Her er Stine som jeg snakket om. Skjønne jenten. Det er her da. Nå er det bare hestehale. Ja, vet du. Jeg måtte bare hive det opp i hestet. Det vokste langt ut. Jeg tror du trenger litt farge også. Jeg vet det. Grusomt. Det ble blitt litt bleket i sol, litt grønt og dusjet i ekkelt USA-vann. Ja, skal vi bare get to it? Uff, hva et lys. Ja, det ringlighten jeg filmet i sted, så det var litt sånn different da. Ja. Unfortunately. Jeg er så brun ut i forhold til deg. Jeg ja, trodde det var blekt. Jeg har kjøpt sjokomel. For jeg er tørst og sulten. Og så kjøpte jeg brød. Har du ost? Jeg har masse ost, jeg har masse brød. Yes, jeg bare kjøpte et brød siden jeg vil ikke spise opp alle skivene dine. Smash og Fanta og greier. Hør på hun, service. Kom her, og så får du smash og Fanta. Det er kun meg, special treatment. Greit, nå skal vi begynne å mikse og trikse, og så... Og så blir hun fin igjen etterpå. Ja, så blir jeg fin, for nå er jeg ikke så veldig fin. Nå er det sånn, så snakkes vi etterpå. Så blond du har blitt. Vi skal ikke legge det like mørkt denne gangen, for det, nå har du liksom, ja, liksom klart å... nærmere din egen. Ja. Altså den fargen vi har laget har blitt lysere. Så jeg tror vi skal keep you blond. Ja. Sånn at det faktisk bare gjør... ser ut som det er ditt hår alt sammen, at det ikke bare er skarpt. Sånn som sist gang. Og vi f***er hvor mange ganger jeg ble dritirritert i går. Nei, f***er, nå har Ine farget det håret sitt igjen. Jeg hadde en liten moment der jeg farget håret mitt svart i bunnen. Mange, mange moments. Sorry, men nå har vi endelig klart å... Men nå må vi gjøre det kaldt. Kanskje du tar den tekstilfargen? Nei. Er du helt vittig? Det ødelegger jo håret ditt. Nei. Du kan ikke... Det er det samme du farger klærne mine. Jo. Ja. Så har du lyst til å putte de i håret ditt. Ja, men du tar jo det extensionet. Og deilig hår. Jo da, men I want it cold! Ja, men vi tar fargevenger ut i sånn ditt eget hår. Ok. Greit. Ja, men. Smash and bread. Ja. Ja, her valgte jo Ine det første brødet hun så, og det var sånn billig brød, men det er sikkert godt. Det var litt hardt. Jeg tror det er fresh. Har du tatt i maskinen en gang? Altså, ring på kontoret der og søker jeg meg. Ok, dette her er håret mitt uten extensions. Det er liksom ikke, det er jo ikke gale at all. Du var vel her, første gangen. Det er faktisk sykt å tenke på. Da har vi hodet. Dette håret har vært på meg. Og nå er det av, og så skal det på igjen. Magic. We'll be right back.
var jeg ferdig. Da var jeg ferdig. Oi, oi gud. Sånn ble det. Jeg har tatt noen bilder av som jeg kommer til å inserte inn i videoen. Men seriøst, nå kan jeg gå med løst hår igjen. Og jeg føler meg så fresh og fin. Tusen takk, Stine. Tusen takk. Du vet at noen ganger så er det liksom ork å dra til frisøren, og liksom, åh, må til frisøren. Men seriøst. Ikke når du har ikke når man får smash og skive med ost. Nei. Sukkermel. Verdens beste frisør, verdens beste service. Mitt hjerte av Bergen. Ja, i Vaskerelven. 19. The place to be. Or I will write it down below in the description box. Det var prosessen. Så det var historien om håret mitt, holdt jeg på å si. Det er sånn jeg ordner håret. Det er her jeg drar. Her har jeg vært lenge. Jeg har alltid gått til Stine. Eller alltid. Noen år. Så lenge så det likte å ta med. Ja.